Gjøvik. Gjøvik by. Det blåser. Det blåser veldig mye her ute ved Mjøsa akkurat nå. Fin natur er det. Veldig, veldig fin natur. Hvor tar du? Nå blåser! Nå, oi. Hva har han? På senteret. På senteret. Gjøvik. Og han da. Klær. De ble 2 bukser. Åh, så kaldt her. Uff, uff.